De er på Svalbard. Bent og jeg var her i mai 1984. Og det er altså 39,5 år siden. Tida går. Da ble vi veldig bergtatt av Svalbard og veldig inspirert. Og det førte da til at vi dro hjem og skrev Svalbard-tema. Men det tok lang tid. Så vi skal nå... Dette er faktisk historisk, fordi at vi har spilt den et sted før for å liksom prøve, men dette er egentlig den egentlig ordentlige gangen vi spiller den. Vi spiller den bare denne gangen. Så... Lykke til!
Det er det for dere.